Velkommen til de rike og berømtes verden. Du skal få alt det du vil, ja du skal du. Nei, ikke du, Patrick. Hvor ingen er mer bortskjemt og privilegiert enn Beverly Hills Chihuahua. Det er ikke lett å finne en partner med papiren i orden. Altså, ikke snakk om det engang. Men Papi er en hund som står på egne ben. Hallo, søta! Du er digg, ass! Hvem er den sexy chihuahuaen? Bare vite at hvis du noen gang skulle trenge en til å slikke deg i ørene, så ville ikke jeg hatt noe imot det, altså. Waff. Men snart... Jeg vil nå få overrekke deg min mest dyrebare skatt. Ta godt vare på henne. Våkne opp! Kom igjen! Ja, det skal du få meg til å tro. Går alt nedenom og hjem. Vi skal ut på tur. Mexico! Hello, hello. Hallo og ha det bra. Hold på tacoen! For nå, Chloe er i trøbbel. Papi? Kom igjen da, vi må stikke! Befinner den mest bortskjemte hunden i Beverly Hills seg flere hundre mil hjemmefra. Snakker du overhovedet ikke spansk? Hvorfor skulle jeg liksom det? Hallo, du er en chihuahua, ikke sant? Og denne rebellen og gjengen hans... Du må hilse på alle vennene mine. ...har fått et oppdrag. Vi må finne Chloe! Helt uten lenker. Han der skal jeg ta rotta på. Ikke spis meg, jeg har en kone og 300 unger og brødfø! Pene bein! Nei, nei! Det er all verdens bananer. Vi må komme oss vekk herfra! Walt Disney Pictures presenterer... Jeg kunne trenge litt hjelp. Ikke hjelp, ikke hjelp. Den største chihuahua-filmen... Oi, ja da! ...noensinne. Hei, kompis! Jeg har aldri pusset tennene mine før. Smaker mint. Beverly Hills Chihuahua. Hei, tante Viv. Jeg vil snakke med Chloe. Kan du hente henne? Hei, jeg elsker det. Chihuahua.